Hei og velkommen! I dag så skal jeg endelig snakke om mote. Mote er noe jeg veldig interessert i, har vært det veldig, veldig lenge. Jeg har veldig lyst til å basere kanalen min mye mer på mote. Jeg har egentlig alltid hatt lyst til det, men har ikke fått gjennomført det rett og slett. Så hvis du interessert i mote, følg med videre på kanalen. Dette en typ serie. I denne serien så skal vi bare snakke masse om mote. Jeg har lyst til å legge en innslag som motepolitiet, gi dere tips, triks, vise dere for eksempel mine kolleksjoner, som for eksempel min skokolleksjon eller mine smykkekolleksjoner og så videre. Kommer til å snakke om farger, stoff og andre trender jeg gira på. Vise dere ting jeg har på ønskelista mi, så skal jeg vise dere mine must-haves og så videre. Bare masse motebasert content. Altså det skal bare være masse mote. Mote og gøy. Så i dag så tenkte jeg at vi skulle gå litt inn på meg, sånn at dere kan bli litt bedre kjent med meg og mote. Ok, min stil, vet du hva? Jeg har faktisk ikke peiling på hva min stil kalles. Så jeg kan legge en litt sånn forskjellig bilde på skjermen og litt sånn typisk meg. Du kommer aldri til å se meg i en tight, slim fit jeans. Jeg tror sist gang jeg brukte det, det må ha vært seriøst tidlig ungdomsskole, eller seriøst barneskolen. Jeg går alltid i vide bukser. Det ikke tettsittende bukser på denne jenta her. Ellers, typisk meg, turtleneck under absolutt alle ting. Turtleneck under hettegensere, topper, t-skjorter, hettegensere, kjoler. Og det kommer jeg til å snakke litt mer om etterpå. Ellers, veldig typisk meg, håret mitt. Har alltid midtskill. Lav hestehale, lav dot. Veldig typisk meg. Og, veldig typisk meg, øredobber. Jeg føler meg naken uten øredobber. Og min favoritt ringer. Gull ringer. Jeg vet at jeg på en måte har litt street style. Samtidig som at jeg veldig glad i sånn nordisk design. Sånn, ja. Jeg vet ikke. Hjelp. Jeg kombinerer rett og slett bare det jeg synes kult. Ok, vi kan gå over til trender jeg heier på at the moment. Først ut, farger. Akkurat nå så min favorittfarge svart. Trodde aldri jeg skulle si det. Jeg har alltid vært en person med sånn, liker gul og rosa og farger. Men akkurat nå jeg veldig, veldig glad i svart. Veldig glad i den liksom all black. Ellers så har jeg blitt ganske glad i liksom jordfarger og beige. Og til slutt så vil jeg nevne knæsj, sånn hot pink. Det har jeg sett mye på Instagram. Og jeg liker det veldig godt. Ok, over på stoff. Jeg har blitt veldig glad i paljetter, liksom sølvpaljetter. Gjerne liksom, dere vet det der paljett-sølvskjørte som Marie Volla og Astrid S rocka samtidig. Jeg husker ikke hvilken anledning det var, men det fra Sara. Andre så på at jeg ikke har kjøpt det, men det dritkult, og det liksom it-plagget. Ellers vil jeg nevne lin. Jeg liker veldig godt det stoffet lin, og det veldig mye på Sara, hvis du keen. Ellers så veldig glad i silke, silkesett gjerne. Og så må jeg nevne kord. Kord og selvfølgelig semska må nevnes, ja, velurish. Det veldig litt det samme. Nei, det egentlig ikke det. Litt. Eller det samme, vet ikke. Ok, en liten update om meg og hår. Jeg har jo klippet pannelugg, nå jo den borte. Veldig, veldig fornøyd med lugg. Altså, alle har jo sagt til meg sånn, du kommer til å angre, og det kommer til å bli dritleie. Og nå har jeg hatt lugg sånn en måned, og jeg dritfornøyd. Har ikke angret et sekund. Jeg bruker luggen nesten hver dag. Nå har jeg danset, så jeg har liksom hårspray og hele pakka. Nei, det var en veldig deilig forandring. Det veldig digg å fikse håret. Jeg kjenner at jeg gleder meg skikkelig til å bare dra til frisøren nå og friske opp i håret. Jeg trenger seriøst en klipp, og jeg gleder meg til å fikse opp ombreen min. Så jeg håper jeg får gjort det til gulsnutten. Ok, fun fact. Jeg hater mascara. Jeg synes det veldig fint å sminke absolutt alt uten noe mascara. Jeg vet ikke. Aldri litt mascara. Ok, nå skal jeg komme med noen tips.
turtleneck som jeg snakket om i stad. Turtleneck under alt. Det seriøst redder hverdagen min. Eller jeg liker veldig godt t-skjorter, liksom store baggy t-skjorter. Og jeg føler ikke jeg får brukt t-skjorter på vinteren, for det er jo pisskaldt. Jeg vil bruke turtleneck under, fordi da dør du ikke av kuldesjokk i flotte, kalde Norge. Og et tips til, og en trend for så vidt, som jeg er veldig gira på, er spenner og bobbypins. Det er jo blitt inn å ha liksom sånne svære spenner, som gjerne dekker sånn her mye, med skrift og farger og diamanter og alt mulig som er. Men også liksom den der bobbypins ned hele her, eller bare to, eller... Ja, det synes jeg er veldig kult, og jeg synes det er veldig gøy at da er tipset mitt å tørre å leke med spenner. Jeg fant masse spenner fra som jeg brukte på sånn barneskolen, barnehage. Masse frukter i masse forskjellige farger. Jeg synes liksom det er veldig sånn lekent, og... Nei, jeg synes det er en skikkelig kul og morsom detalj som liksom fresher opp antrekket veldig, spesielt med farger og mønster og detaljer og... På ønskelista. Jeg må nevne Ganni sitt leopard-wrap-skjørt, som dritmange har. Jeg synes det er så fint. Jeg har aldri vært glad i leopard-mønster før nå i det siste. Det blir fort grilt, og kombinasjonen må være riktig, og jeg er egentlig veldig kresen på det. Men det skjørtet, Og så ønsker jeg meg en one-shoulder-top. Jeg synes det er skikkelig fint å vise liksom, skuldre. Det er så fint parti på kroppen. Tenk så fint på sommeren. Ellers på ønskelista så har jeg skikkelig lyst på ringer og smykker. Men jeg har ikke lyst til å kjøpe ringer eller smykker selv. Fordi jeg har sånn lyst til å få det av noen. At det skal ha en mening bak eller bety noe. Smykker er så dyrebart. Og hvor finner jeg inspirasjon? Jeg finner veldig mye inspirasjon på gata, influensere, Pinterest. Mitt siste innkjøp er denne buksa her. Dette er en velur joggebukse med sleng. Den er svart og kjøpt på Gina. Og koster 200 kroner, er min favorittbukse. Åh, den er ekstremt deilig, kan brukes liksom til fine anledninger, fordi det er velur, og den har veldig fin passform. Og sleng gjør jo veldig mye. Men også dritdeilig å chille med. Jeg kan seriøst bruke den her fra alt til å chille med, gå på skolen og på fest. Veldig glad i denne buksa her. Så det var mitt siste innkjøp. Mine favoritt go-to-sko at the moment er disse. Dette er Nike Air Force One i mørkegrønn. De er så sykt lett å ta på. Jeg er bare seriøst tatt foten min rett ned i og går. Og de passer til nesten alle antrekk. De er jo veldig enkle. Og det er veldig mye farger som passer til disse fargene. Konkurranse til neste gang. Send meg et dritfett antrekk på Insta-DM, Eplekakefrida. Så skal jeg kåre en som får en shoutout. Spørsmålet for denne gang er, hva er din favoritttrend at the moment? Kommenter under i kommentarfeltet. Er det noen temaer dere vil at jeg skal snakke om innenfor mote? Tell me, eller noe dere vil se, eller er det noen personer dere vil at jeg skal ha med? Uansett hva det er, fortell meg. Så nå har dere fått liksom høre litt om mitt synspunkt inn mote at the moment. Oi, det her, kanskje den serien her burde hette noe om at the moment, siden jeg ser det hele tiden, og det handler om hva, liksom akkurat nå, hva jeg syns. Vi chattes! Dette var det. Vi ses neste søndag.